Desember, folkens. Som dere ser, så har The Heatless Curls virkelig fungert. Så jeg, ja, hvis dere ser, så tok jeg liksom av de, og så ble det noen helt sjuke krøller. Jeg håper den går litt ut, for jeg var veldig i voldsomste laget, liksom. Men la oss åpne dagens luker i kalenderen. Jeg ser, nei, vi har nummer 8, det er ikke nummer 9 da. Jeg har den her kalenderen, så hvis jeg bare åpner den her, skal jeg finne luke nummer 9. Det er den her. Skal vi se, ja, det her er et eller annet Barbour. Det her er et Barbour Power Serum. Barbour er jo dritbra merke, så det er jo veldig gøy med et serum fra Barbour. Så i luke nummer 9 i Rituals kalender, skal vi se om vi finner den bare. Det er nummer 8. Dere, jeg åpnet opp nummer 9 i denne kalenderen. Det er jo nummer 8 i dag. Jeg åpner opp nummer 8 i morgen. Wow, det er bra. Det her er i hvert fall nummer 8 i Rituals kalenderen, i hvert fall. I dag så har jeg også fått Body Scrub Paste fra Rituals. Den lukter veldig godt. Alt fra Rituals føler jeg lukter godt. Så jeg har gode nyheter. Det snøer ute, og det har lagt seg snø på bakken. Så i dag så blir det en snowy day, for å si det sånn. Og, skal jeg vise dere noe. Pappa har kjøpt rosa ratt til meg. Så jeg skal altså kjøre rundt med rosa ratt, forestiller meg bare. Ok, så jeg tenker vi stikker på skolen nå, fordi jeg skal sette på ratt og det. Så jeg drar liksom 5 minutter i det. Forresten så går jeg med kosesokker i dag. Jeg kjører nisse kosesokker i dag, fordi vet du hva, jeg orker ikke mer. Og det er dritglatt ute, fordi snør. Men la oss prøve å kjøre safe. Det snør. Ok, det er rattet før jeg tar det på, og nå er det etter. Og det er det etter! Det var kjempegøy! Vi kom oss til parkeringsplassen på skolen. La oss gå inn i den skolen der borte. Hvilke gruppen var det vi hadde? Skal vi se. Kjemi da. Det her er kjemi, folkens. Let me just take on this. You and I said... Nå skal vi tilsette... Cykloheksan. Åja, we have a chemistry, og nå skal vi gjøre et prosjekt hvor det er sånn, jeg tror de endrer farge eller noe. Så blir vi å se på hva vi gjør i kjemien, og se om det endrer farge, for det er jo veldig, veldig gøy. Så har de laget et sånt juletre, og det skal vi også lage i kjemien, så dere får bli med det neste uke, for jeg tror ikke, nei, det var nesten neste uke, jeg er litt usikker. Shut up! Nei da, Dana! Det er ikke farlig, vi har på hanske for morsen. Nå er jeg skal bare gå og ta litt på hanske. Må jeg holde pussen? Jeg tror ikke de andre fulgte med. Da skal vi helle det. Hva sa du da, mamma? Ikke snakk. Dette har jeg gjort på scen. Poenget er at det blir en abisjonsreaksjon. Det svider hodet, eller? Ja, det er ikke uvanlig. Ok, prosjekt. Ok, Dodana, jeg begynner å svide den her, så da må du ha klart. Nå vil jeg varme den opp til den gløder. Okay. Jo, den var veldig varm. Den gløda. Nå skal vi se om den blir grønn. Ja, den blir grønn! Ja! Wow! Vi observerer. Vi kjører litt til.
Det ser ut som nordlys. Det ser ut som... Oi! Mats, har du fikk av den koppen? Det er en organisasjon på det. Det er et karbonatom for bindning til oxygenatomer, og eller miste bindning til hydrogenatomer. Så har vi da et eksempel her, hvor vi ser at det midterste karbonatomet propan-2-ol mister altså CH-binding og får en CO-binding. Når vi går mot høyre, eller ja, til venstre her. Nei, ja, det blir sånn. Og det er da oksidasjon da. Har dere funnet noen huskeregler? Nei. Er det noen andre som kan hjelpe deg med det? Oksidasjon? Nå er vi på vei til Brotorvet i lunsjpausen, fordi vi var så heldige å få noen som skal kjøre oss, selv om jeg har bil, men gidder ikke det, så vi skal kjøre til Brotorvet. Det er det shoppingsenteret vårt heter. Eskapisjen, hva er det for en sang? Linnea ser på varmedisken. Meny. Vibe. Hei hei! Linnea, hva tenker du om at det er snø ute? Det er veldig koselig. Det gir julestemninga. Det gjør det. Det gjør noe med alt, liksom. Men du gikk til skolen, var det snødde du da? Ja, du gjorde det. Jeg fikk ikke oppleve det, bare når jeg satt med Dennis i bilen og skulle kjøre han tidlig på skolen i dag. Men kjør forsiktig, folkens. Hvis dere så, Linnea, hadde noe lipgloss i panna, så... Og der, så... Så er det borte nå. Så er det borte. Nå har Tim min bil for sånn... Tim-utskilling. Ha det! Dennis er på skolen. Dennis, hvordan var hospitering i dag? Det var gøy. På videregående hospitering. Oi, nå får jeg takke for det. Det var så gøy. Ok, så jeg er hjemme fra skolen. Klokka er faktisk blitt... 5:30, og bare se krollene holder seg fortsatt veldig bra, altså. Så jeg skal gjøre det samme i morgen. Men, nå tenkte jeg å gjennomgå min ønskeliste 2022, fordi, som dere kan se, det er mange, det her har jeg gitt til mamma, så det her er min real ønskeliste, på en måte. So let's go through it together. Så det her er en av mine dyre ønsker. Det er Sony headset. Enten hvit eller sort. Men jeg har også skrevet, for jeg vet at de er dyre, så jeg har skrevet at de finnes brukt. Du kan få kjøpt de på Thais og sånn, for jeg bryr meg ikke om jeg får brukte headset. Det spiller ingen rolle. Nytt batteri til kamera. Jeg har Canon PowerShot Mark II. Så skrev jeg innebandy ting, eksempel skosekk. Jeg ønsker meg sånn sekk med sånn innebandy stativ på siden, som jeg kan bare putte innebandy køller rett i. Så ønsker jeg meg Fenty Beauty Contour Stick. Den fikk jeg jo. Jeg fikk jo den her av Dennis. Skal være helt ærlig, jeg liker den ikke i det hele tatt. Den vil ikke blendes ut. Den er kjempedritt, jeg klarer aldri å blende den her ut. Så ønsker jeg meg et engangskamera, som blant annet finnes på Klass Olsson, har jeg skrevet. Jeg pleier å skrive hvor vi finner dem, så mamma ikke trenger å lete så mye. Så ønsker jeg min parfyme, som er Miss Dior Blooming Bouquet, eller hvordan jeg sier det. For den lukter amazing, og jeg er tom for den. Jeg brukte opp mamma sin. Så ønsker jeg bare sånn stjerneprosjektor, som man får tak i på både Klass Olsson og Normal, det har jeg skrevet. Så skrev jeg øredobber, det har jeg allerede fått i bursdagen min, men jeg kan jo få flere kanskje. Så skrev jeg lipgloss slash oil, for eksempel Dior Fenty Beauty Clarins. Så ønsker jeg meg Floroid kamera, sånn der som kommer rett opp. Jeg skriver, trenger ikke det og engangskamera, jeg kan ta en av greiene, jeg trenger ikke. Eller hvis du skal kjøpe noe, så ikke kjøp begge, for jeg trenger ikke begge. Og så ønsker jeg meg noe jeg vet jeg ikke får, fordi den får du ikke tak i i Norge. Det er Charlotte Tilbury Wand i Pink Orgasm. Den har jeg veldig lyst på, men du får ikke tak i det i Norge. Jeg ønsker meg Laneige Lip Overnight Masken. CeraVe Skincare. Nike Pro Langarmet Treningsgenser. Og Nike Buff +++. Det er egentlig det som står på ønskelista mi, men det blir gøy å se hva jeg får da. Ok, men det er sånn back to business liksom. Det ser litt dritt ut på rommet mitt nå. Nå skal jeg vise dere rommet mitt, og jeg skal rydde det. Ok, så det her er rommet mitt. Der har vi det rotet. Og så skal dere få se pulten. Ja. Hallo? Så jeg kjørte Dennis ned på Brotorvet. Og så skal jeg bare se på Skyline liksom hvordan det gikk, og der fant jeg en liten post.
Hvor du står, åpne på video til Dina. Så vi åpner den på video da. Her har vi et brev. Å Gud, det er meg, ja. En sånn nydelig innpakning i en sånn fin rosepose. Oi, ja, meg, ja, meg. Herlighet, her har jeg fått to sånne bamseøreringer. Sånne, hvor det står Hope på. Et Hope-smykke her, og så et Dina-smykke her. Vi ser på lappen. Her står det altså til Dina. Jeg elsker å se på videoene dine. Du er idolet mitt, og jeg ser på videoene dine hver dag. Husk at du er verdens beste YouTuber. Hilsen Nora. Tusen takk, Nora. Den skal jeg henge opp på veggen inni skapet mitt med en gang. Dette var så langt jeg kom på ryddingen. Det er faktisk litt som jeg har gjort, for jeg har tatt ut mye klær av skapet. For å gi det her til Fretex, fordi jeg bruker det ikke lenger, men nå skal jeg på innebandy kamp. Føler seg som vi spiller innebandy hele tiden, men yeah. That's what I'm going to do now. Ok, jeg har vært på innebandy. Det gikk, jeg synes det var kjempegøy. Det ble 3-3 mot det laget som ligger på førsteplass, eller andreplass på seriespillet vårt da. Som er veldig gøy, så vi fikk uavgjort med dem. Som er dritgøy, og jeg skårte et dritbra mål. Så det bare trengte jeg virkelig, fordi jeg gjorde det så dritt på innebandy i går. Skitt nå blinke i kameraet mitt. Ok, men nå tenkte jeg bare å gi seg en liten sånn room tour for dere. Med julepynten jeg har og greier. For jeg har ikke gjort det, og jeg tror ikke det blir liksom mer enn det her jeg har fått til nå. Så la meg vise en liten sånn room tour. Oh holy night, the stars are brightly shining. It's the night of the dear savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. On your knees, oh, hear the angel voice says, oh, night divine, the night when Christ was born. Dagens shoutout, hvertfall, går til Natalie. Tusen, tusen takk for at du følger med på videoene mine. Det betyr så utrolig mye. Og hvis du også gjør det, så gjerne gir en tommel opp. Fordi da ser jeg at dere fortsatt liker Vlogmas, at jeg holder på. Og så ses vi rett og slett i morgendagens video allerede.